plass hvis du har prøvd. Hei alle sammen. Beklager at vi var litt forsinket i dag. Velkommen til NUG medlemsmøte, februar 2015. Dag, zeta.io, er det det som det sies? Stemmer. Snakke om OpenStack. Ja, litt. Hvordan dere har laget det. Eller? Det var det jeg spurte meg skulle snakke om. Du sa at det var ikke så interessant, så vi gjør det fra brukerperspektiv, sånn hvordan starte litt server og litt om skalering og driftsmodell og sånt. Riktig. Jeg kan godt ta det i stedet for. Innspill? Hva? Det er interessant også hvordan du setter dette opp, fordi hvis du skal bruke det... Hvordan setter du det opp, ja. Riktig, så må du også vite hvordan det fungerer. Da blir det ikke slides, da blir det primært QA-session. Vi har ikke noen ferdige slide på hvordan vi har satt på OpenStack, for det har tatt 1,5 år. Men vi kan godt ta det etterpå, sånn, etter vi har gått igjennom. Hvis jeg får lov å bestemme. Vi kommer an på de andre, egentlig. Jeg melder meg på bare ikke bak. Ja. Det var ikke meningen at det var vanskelig for deg. Nei, nei, nei. Etterpå, sosialt samvær på andre siden av gaten, håper jeg. For at folk er med på det. Så gir jeg show til deg. Yes. Foredraget heter da Drift i nettskyen, og ikke Drift av en nettsky. Jeg heter Dag Stenstad. Jeg har jobbet med Drift og Telekom i... Jeg fant at det var 16 år, hoppet på en stund. Jeg har egentlig på en måte jobbet i samme firma nesten hele tiden, fordi jeg begynte i et firma som en gang i tiden het EU-nett, som også er koblet litt med NUG, sånn sett, så jeg har også vært sånn støttemedlem i NUG siden 99. Så har det et KPQuest og Catch og Ventelo og Comnet, og nå sist Availo, tror jeg. Nå heter det faktisk Availo, en del av IP Only. Så det har blitt sånn, det er, jeg har hatt på en måte samme pulten hele tiden da, hele tiden jeg jobbet der. Jeg er veldig opptatt av infrastruktur. Jeg var tidligere teknisk sjef i Availo. Og jeg må vite hvordan alt henger sammen. Alt i infrastrukturen henger sammen. Jeg har alltid vært veldig kritisk til alt som heter black boxes. Lock-in mot leverandører og mystiske bokser du ikke vet hvordan fungerer. Hvor du ikke kan gå inn og fikse feil hvis noe skjer. Og det gjelder på en måte alt fra server og lagring og nettverksutstyr og egentlig hele stacken da. For noen år siden så bygde vi et datacenter av Availo, og da fikk vi jo selvfølgelig overlevert et ferdig datacenter fra en sånn firma som bygger datacenteret. Og da visste jo ikke vi hvordan det fungerte, så måtte vi gå inn og prøve å finne dokumentasjon, forstå protokollene, begynne å forstå Modbus-protokollen for å kunne lese av sikringer i strømtavlen og alt det der. Da kunne vi gjøre ting som på en måte ikke var mulig. Leverandøren sa at dette her går ikke. Du får ikke funnet ut av disse tingene her. Men i og med at vi da fant dokumentasjonen til alt, så kunne vi gjøre det. Jeg er også veldig lat. Da mener jeg ikke at jeg ikke liker å gjøre ting. Det jeg ikke liker er å gjøre repetitive oppgaver. Jeg liker ikke å flytte meg for å for eksempel få opp en tjeneste. Jeg skal starte en service av en eller annen type. Da liker jeg ikke å flytte meg. Jeg liker at alt skal kunne gjøres på tastatur. Og kan det ikke gjøres på tastatur, så er det egentlig ikke mulig å gjøre det. Det får selvfølgelig at du har folk som kan løpe og flytte på ting. Så det funker ikke så veldig bra med at jeg lanserte en norsk public cloud for et halvt år siden. Da brukte jeg et halvannet år på å bygge den opp, og så lanserte vi den for et halvt år siden. Veldig mye løping når du skal starte en bedrift helt fra starten av. Det er veldig mye repetitivt arbeid når du skal starte en bedrift fra starten av. Så heldigvis har jeg da laget en plattform som gjør at andre kan være late. Jeg har kone og to barn, og så liker jeg å samle på arkadespill og gamle datamaskiner og ting som lyser, sånn der, lys om det der og sånt nå. Disco-lys og sånt, det synes jeg er gøy.
Agendaen er at vi skal snakke litt om API-ene, veldig kort. Mest fra et brukerperspektiv, kort sammendrag. Og så skal vi snakke litt om driftsmodellen i skyen. Og så skal vi snakke om hvordan du bygger en sky. Dette er firmaet jeg startet, Zeta.io. Det står da selvfølgelig for Zettabyte og Input-Output. Det er kanskje ikke så veldig spennende, men vi hadde ikke noe bedre fantasi enn det. API-er til alt. Det er på en måte noe av det viktigste når du begynner å skal drifte nettskyen. Alt skal styres med API-er. Alt skal styres med åpne og dokumenterte grensesnitt. Alt i OpenStack styres med oppdokumenterte REST-API-er. Og når du kobler deg til systemet, så får du en service-katalog som er en oversikt over alle tjenestene du kan benytte som en bruker av OpenStack. Dette her er et eksempel på vår service-katalog. Dette får du når du autentiserer deg mot nettsiden vår. Her er det da de forskjellige tjenestene som tilbys. Sånn som nettverkstjenester, tjenester rundt identitet, compute, image-tjenester og lignende. Og så er det da URL-er til hvor du kan nå API-et, REST-API-et for tjenestene. Det første du treffer er noe som heter Keystone. Keystone er Identity Management-løsningen som ligger i OpenStack. Den tar seg alt som heter autentisering. Autorisering, og så gir den deg selve servicekatalogen. Den har en oversikt, den sitter på databasen, over alle brukerne, gruppene, rollene og hvilke relasjoner de har. Den styrer egentlig et role-based access control-system. Alle komponentene i OpenStack har sin egen policy som sier hvordan disse rollene som defineres skal... Kan jeg også be deg, det er kanskje flere her som har brukt AWS, hvis du også nevner hva er alternativ, eller hva heter det i AWS-verden? Hvis det er mulig, da. Det er kanskje. Et sekund. Det er IAM eller annet. Riktig. Skal vi se... Gjør ikke noe at jeg bare avbryter for å finne riktig svar på spørsmålet. Spørsmålet var at hva er det tilsvarende i AWS kontra OpenStack? Så man forstår API-ene hvis man er kjent med Amazon Web Services. Det så noenlunde riktig ut. Det går litt tregt, så er det litt tregt nett. Så er vi i nettskyen, så er det ikke så praktisk når det er tregt nett. Hvis jeg ikke husker helt feil. Der! Ser dere det? Besvarer det spørsmålet ditt? Ja, det svarer på mye spørsmål. Ja. Flott. Ja, det er ikke spørt. Keystone, det er liksom det hvor alle tjenester snakker igjen. Altså, du får en off-talker fra Keystone når du ser den maskinen, og den bruker du når du snakker med alle de andre API-ene. Og i off-talkene ligger oftest service-katalogen som en del av off-talkene, og det er også hvilke roller du har, og hvilken scope du er i og sånne ting. Compute, Nova, det er sånn EDB-ting. Det er alt som har med for eksempel virtuelle maskiner, fysiske maskiner, Docker-containere å gjøre. Hva slags type instanser man kan starte, hva slags type regnekraft man kan starte, hva slags quotas man har i forhold til det. Hvilke sikkerhetspolicies du har på nettverket ditt. Basically, hva slags IP-tables-regler skal det være mellom maskinene. SSH-public-keyen dine ligger der.
Du bruker Nova for å få tilgang til konsol på instansen din. Du bruker Nova for å hente ut loggen, altså basically serialport outputen på maskinen din. Og der ligger også all metadata som styrer provisjoneringen av maskinene. Dette er bare noen kort gjennomgang av API-ene, og så skal jeg vise det etterpå. Neutron er det som styrer alt av nettverk. Det er da en oversikt over rutere, nettverk, DHCP, eksterne nettverksadresser og security groups. Du setter opp ting som om en ruter skal være koblet til internett. Du kan definere flere nettverk. Hvordan skal nettene være koblet sammen med hvordan rutere skal være koblet sammen? Det er med sånn VPC. Er det ikke det? Ja. Ja. På DHCP så kommer du på sånne ting som skal du ha spesielle DHCP-policies, som at du skal bruke for eksempel andre DNS-servere. Skal det være statiske ruter som annonseres til alle maskinene? La oss si at du har en VPN-gateway på nettet ditt. Så skal du peke all trafikk som er på andre siden av VPN-gatewayen over den IP-adressen, så kan du sette opp det. Så blir det annonsert til alle maskinene dine. Da står det security groups her også. Det er her du setter security groups, ikke i Nova. Det er todelt. Det var i Nova før man byttet til Neutron Networking. Så har du volume storage, som er da tildeling av sentralisert lagring, block storage. Du bruker det til å kan ta snapshots av volymer, og du bruker det til å kunne klone volymer og sånne ting. En image service, som er da håndtering av alt av ferdige systemimages, altså operativsystem du kan deploye på virtuelle maskiner. Du kan ta snapshot av maskiner du allerede har, og bruke det til å deploye på nytt på. Brukes av Nova. Når Nova skal starte nye instanser, så henter den systemimaget fra Nova. Så i Nova ligger AMI-er. Igjen, alt styres med åpne grensen ditt. Og det vi så på her var liksom bare litt utvalg av API-ene som er tilgjengelig, men det er de du på en måte bruker kanskje mest da. Hvis du bruker sånn standard compute-tjenester i OpenStack og ikke bruker da plattformtjenestene, så er det dette du forholder deg til. Og fordi alle tjenester i OpenStack har et API, med mindre de er en extension av det allerede eksisterende API, så har de et eget API du kan snakke med. I og med at alt er et API, så kan du for eksempel bruke curl til å snakke med det. Her er det litt vanskelig å lese, kanskje. Ja, klarer du å lese det? Det er ikke så veldig mye, det er masse JSON-ting, så det er ikke så veldig spennende. Men her bruker jeg curl til å... Så er curl, og så connecter jeg til identity API-set.io og spør etter et token. Jeg sender meg litt info om... Jeg sier at jeg skal autorisere meg et passord. Jeg har et domene jeg skal scope til, og et navn og et passord. Brukernavn og passord. Og så skal jeg scope videre igjen til et prosjekt i det domene som jeg scoper til her. Det jeg får i retur da er en token som jeg kan bruke til å snakke videre med andre ting i OpenStack. For da har jeg på en måte en token som forteller hvem jeg er og hva jeg har tilgang til og sånne ting. Så da kan jeg connecte meg direkte mot server-API-et, compute-tjenesten, Nova, og spørre for eksempel hva er, hvilke type instanser er det jeg kan kjøre, hvilke flavors kan jeg kjøre. Og så tar vi bare jukse litt og kjører via like rep, så ser jeg at får jeg ut en liste her over de forskjellige instansene jeg kan starte opp. Det er et veldig enkelt eksempel, men det viser at det er et API som er sånn, i hvert fall delvis forståelig for mennesker da. I og med at det er et REST-API og bruker JSON. Det er selvfølgelig litt vel komplisert å gjøre det sånn, så du kan jo for eksempel bruke en klient. Jeg har en kommandolinjeklient som heter OpenStack Client, hvor jeg da
har lagret info om brukerne og passord i environmentet mitt. Da kan jeg bare kjøre OpenStack, flavor list, og så får jeg ut en liste over alle de forskjellige instanstypene jeg kan kjøre. Eller kanskje gjøre det enda enklere og bruke for eksempel et webgrensesnitt og se webgrensesnittet. Her, nå er jeg på, det er hvor man starter opp instanser, men her ser du da, er det en liste, her er det en dropdown med alle flavorene som er tilgjengelige, og detaljer på de. Det er litt lettere enn det der, og i hvert fall lettere enn det der. Så er det litt om driftsmodellen. Når du skal drifte i skyen, for det er på en måte det vi skulle snakke om her, ikke API-ene til OpenStack. Men det er litt viktig å forstå, vite litt om API-ene, så du vet på en måte hva du skal snakke med. Det viktigste når du skal drifte i skyen, er at du skal drifte tjenester, og ikke servere. Dette er en analogi som det er en som heter Bill Baker i Microsoft, alle ting, som først kom med. Det går på det at sammenligner da en analogi på da at du har kjæledyr, og så har du kuer. Et kjæledyr, det får navn sånn som kosepus etter IO. Det er unike. De er unike, blir oppdratt med en kjærlig hånd og blir tatt vare på. Og hvis kosepus blir syk, pleier du den slik at den blir frisk. Og som laptopen min, den heter X-Wing, det har den gjort siden 95 eller noe sånt nå. Og skjer noe galt med den, så jeg oppdaterer den, jeg bytter harddisken hvis den har gått i stykker. Jeg tar litt vare på den, jeg ligger glad i laptopen min. Men kuer, altså server du skal bruke når du produserer en tjeneste, de får navn som VM0043ZIO. Alle maskiner i plattformen vår heter VM og et eller annet tall. Kanskje bare en UID. Det er ikke så veldig interessant hva den heter. Og alle serverne er egentlig helt identiske. Og hvis en server i plattformen vår blir dårlig, men den fungerer ikke som den skal, API-ene svarer ikke riktig hvis jeg går på den serveren, er et eller annet gærent med den, så kverker vi den, og så deployer vi en ny. Det er liksom ikke så, vi passer ikke på den, det er ikke noe viktig. Start en ny. Og det er på en måte sånn man må designe hele serverarkitekturen sin. Både når du deployer i skyen, men også når du skal levere moderne drift. Så for eksempel, hvis du kan spørre deg selv, hvis denne serveren blir syk, hva gjør jeg da? Svaret ditt bør alltid være drep den, erstatt den med ny. Og hvis flere av serverene dine går ned, hva er det som skjer da? Hvis ingen av brukerne dine merker at serveren din har gått ned, eller knippet av serveren din har gått ned, så drifter du en tjeneste, og du drifter ikke en server. Og hvis du er bekymret for backups og migrering av data, og planlegging av nedetid, og rekonfigurering av servere når noe går i stykker, så bør du lyse en varsellampe, for da gjør du det på en måte litt feil. Fordi du skal drifte tjenester, ikke servere. Og dette her er det jeg kaller industrialisert IT. Og det viktigste er at når du skal drifte industrielt, så må du bruke verktøy for å holde ting under kontroll. Det viktigste verktøyet å ha med seg er et system for konfigurasjonsstyring og automatisering. Og du skal kunne beskrive hele infrastrukturen din som kode. Og det er ikke så viktig hva du bruker. Du kan bruke SoulStack, Chef, Puppet, Ansible. Det er sikkert masse andre. Det er sikkert mange som kanskje folk bruker CF Engine, for eksempel. Det viktigste er at du bruker det religiøst. Det er liksom, du har funnet din plattform å bygge på.
og plattform du bruker for å beskrive infrastrukturen din, og bruker du den hele tiden, bruker den til alt. Jeg bruker for eksempel SaltStack, men det er bare fordi at jeg liker Python, og fordi jeg synes at templates-formatet er relativt forståelig. Så hvordan skal man da lage server i skyen? Okay, du har begynt å tenke på configuration management, du har fått opp servere som tar seg av det, og hvordan skal du lage servere? Det er på en måte fem måter å gjøre det på. Du kan jo da begynne med å sette opp alt manuelt. Du kan opprette serveren manuelt, sette en fin message of the day, legge til brukere, installere standardapplikasjoner, kopiere over data. Det kan du gjøre hver eneste gang, og det blir en kjempefin kattepuss. Da kan jeg bare kjapt vise det. Nå viser jeg bare litt synlig. Du kan selvfølgelig da gjøre det via curl også hvis du vil det, men det er litt enklere å bare gjøre det sånn kjapt her. Det var jo sånn relativt raskt, i hvert fall. Okay, det gikk sånn passe kjapt, men nå må jeg da gjøre alt da. Nå må jeg sette opp alt og legge til brukeren, installere applikasjoner og kopiere all dataen og gjøre alt det der. Så det gikk veldig kjapt å lage serveren, men jeg har uendelig mengde arbeid foran meg. Neste er jo da en mer en halvautomatisk deployment. Jeg kan bruke litt metadata. Jeg kan for eksempel da starte litt Corvus cluster. Corvus er da et operativsystem som er laget for å deploye masse Docker images. Kan jo ta en kjapp test av det. Skal vi se. Ja, nei. All metadata er tilgjengelig på den IP-adressen der. Så du har et HTTP-API hvor du kan hente metadata. Men den er internt? Den er internt. Discovery der, det er en del av CoreOS. Fordi det vi gjør er at vi sender med metadata når vi lager instansen. Dette her er da config-filen som CoreOS liker å få. CoreOS får hele denne filen her, får den via det HTTP-API-et. Discovery brukes av CoreOS for å bygge et cluster. Så hvis jeg nå starter tre maskiner, så vil alle connecte seg til den URL-en der, og rapportere hva er IP-adressen min, og hva du vil rapportere et info inn til den der, det er bare en autogenerert UID som er unik. Klarer jeg å få den kjøpt, tror jeg.
Så jeg hopper inn på dashboardet mitt, og så gjør vi den noenlunde samme greia. La oss på med 4 VM-er. 3 VM-er holder. Basert på CoreOS. Jeg trenger ikke å spesere dette her, men... Og så legger vi med den config-filen vi hadde der. Så launcher vi med den i stedet for. Vi har spånt 3 maskiner. Så var det riktig tråd. Flitsetel. Uansett da, fikk jeg ikke listet ut de andre maskinene, men når vi lager maskiner med den måten her, så får vi da kan vi definere mye mer data om maskinen. Vi kan styre mye mer når vi gjør deploymenten. Vi kan bygge gold images. Det er jo da egentlig at vi gjør det egentlig på den første måten hvor vi setter opp alt manuelt, men så tar vi og gjør en snapshot av maskinen og bruker det imaget som kilden til alle de andre maskinene. Så vi setter opp en maskin og setter opp brukere, installerer software, patcher den, gjør alt det der, og så bruker du den for å deploye nye maskiner. Det er litt sånn enterprise-måten å gjøre det på. Hvis man er vant med sånn Hyper-V-miljøer og VMware-miljøer, så er det typisk sånn klassisk måte å gjøre det på. Du har liksom laget en maskin, og den bruker du til evig tid. Kanskje du starter den opp av til å kjøre litt sånn Windows Update og sånt nå. Altså, du bruker den alltid. Det er ikke en veldig bra måte å gjøre det på. Da får du ikke så veldig mye gevinst av det at du har metadataservicen tilgjengelig og sånt nå. Du kan automatisere deploymenten med configuration management. Det er på en måte en av de to riktige måtene å gjøre det på. Den andre er å automatisere deployment med images. Når du automatiserer deployment med configuration management, så kan du både, da kombinerer du både det at du har metadata-tjenesten. Her så tar jeg for eksempel og setter opp min egen bruker med forskjellige parametre. Sier at du skal ikke behøve å skrive passord når du skal kjøre kommando som root, for eksempel. Anbefaler jeg ikke noen å bruke. Du setter opp SSH-nøkkel, setter opp litt passord. Du sier at du skal installere Vim, selvfølgelig. Det er kritisk. Vi sier at alle pakker som det har kommet nye versjoner og skal oppgraderes, så alle pakker som har kommet siden imageet vi bytte fra blir laget, alle pakker som oppdateres. Hvis det for eksempel er en kjerneoppdatering, slik at maskinen trenger å reboote, så vil den bli rebootet. Vi setter mirroret til å være det norske Ubuntu-mirroret. Vi legger til et ekstra pakkerepository, som er da pakkerepository til SaltStack. Setter litt time og sånn, og så sier vi at SaltStack skal konfigureres. Og dette her er config-en til SaltStack.
Så kobler jeg til denne Saltmasteren, og så et par sånne options som hjelper i en nettside hvor TCP-connection dør etter ca. 60 sekunder. Du kan selvfølgelig utvide dette her med å legge inn ferdige private keys til Salt, eller Puppet, eller hva man bruker. Så du kan utvide ganske mye, men det er sånn basic config for å bare få opp VM-e kjapt. De er i ganske grei state, og så går de rett inn og blir lagt til i configuration management-systemet ditt. De fleste configuration management-systemer har nå egentlig også fått støtte for å deploye maskiner rett fra systemet. SaltStack har for eksempel en klient som heter SaltCloud. Chef har en OpenStack plugin til Knife. Men de fleste av disse her bruker da en del gamle libraries og sånt nå. Så vi støtter for eksempel ikke API-ene vi kjører enda. Vi kjører litt for nye versjoner av Identity API-et. Så det er ikke alt som er lite her. Av og til så skjer det ting slik at ting ikke er bakoverkompatibelt. Så det er en ting som ikke fungerer hos oss, så derfor kan jeg ikke vise akkurat det. Men i hvert fall, hvis du booter opp med denne config-en her, så vil maskinen din snakke rett med SaltStack-serveren din. Da funker det. Og så kan man jo deploye med images. Og det har det begynt å komme ganske mange verktøy for å gjøre. Det som kanskje har fått mest oppmerksomhet er noe som heter Packer. Og det gjør det da, kontra det å gjøre alt med configuration management-verktøy, det er at du faktisk har imager som du deployer fra, og ikke bare avanserte templates og configuration management. Det gjør at deploymenten av nye fungerende instanser går mye fortere, siden alt er egentlig konfigurert på forhånd. Packet bruker du da til å bygge hele imaget med applikasjonene dine og alt i. Pakke din et image, upload til skyen. Packet er også ganske nettsky-agnostisk. Så du kan bygge images for OpenStack og Amazon Web Services og VMware, vCloud, Air og Vagrant for å kjøre lokalt, eller støtte på en måte nesten alt av virtualiseringsteknologi og nettskyer. Og så hjelper det også at du kan på en måte avdekke feil i configuration management-systemet ditt, avdekke feil i koden før deployment. For hvis noe brekker sånn i steg 1000 i Puppet-runnen ditt, da, så er det litt sent. Da har du på en måte stått og crunchet i 10 minutter allerede. Men her gjør du alt før du deployer det. Da kan du finne feilene tidligere. Og i og med at du da støtter Vagrant og støtter KVM direkte, QEMU KVM, så kan du også da teste imagen lokalt før du faktisk gjør den. Det er også noe som da ikke fungerer hos oss enda. Du kan bygge imagene med Packer, men du kan ikke autodeploye dem til OpenStack. Du kan bygge dem Packer, og så får du ut et image, og så uploader du den manuelt, eller via kommandolinjen. Det funker fint, men du kan ikke deploy a new image to AWS og ZIO og en lang liste med providere, og så blir det deployet. Funker ikke enda. Igjen da, fordi vi kjører litt for nye API-er, og de henger litt etter. De har da jobbet med saken. Og når du på en måte har automatisert alt, og du har bygget deg fine rutiner rundt det å deploye enkeltmaskiner, så kan du da skalere horisontalt i stedet for vertikalt. Det betyr at du kan fyre i gang flere servere for å øke kapasiteten, i plattformen din, i stedet for at du gjør hver enkelt server større. I stedet for at du har en webserver som blir gått tom for minnet, og så tar du og tar den ned og legger til et par ekstra gig med minnet og fyrer den opp igjen, så tar du heller og starter en ny webserver eller 10.
men å sitte og gjøre det via webgrensesnittet eller kommandolinjegrensesnittet kan være litt slitsomt. Så da kan du bruke noe som heter Heat, som er da en orchestration engine. Det er et system som kan brukes for å deploye alt fra små plattformer til store plattformer. Det er templates som er skrevet i YAML. Og du definerer alle ressursene du ønsker å bruke i plattformen. For eksempel servere, nettverk, diskvolumer, volumes, sikkerhetspolicies. I en template-fil. Og så bruker du den til å launche noe de kaller en stack. Og som ressurser i templaten din, har du også forskjellige mekanismer for å kunne skalere plattformen automatisk. Du har et metering API i OpenStack, som kalles Silometer. Og Heat kan da hente måledata fra Silometer jevnlig og skalere opp plattformen din basert på måledataene. La oss si at du for eksempel ønsker å måler hvor mye CPU brukes på webserverne mine. Og når du har nådd en terskelverdi, som for eksempel at det er så mye CPU-bruk over så lang tid, så kan du da fyre opp en ny webserver, ikke sant? Og verdens enkleste heat-template, den ser sånn ut, er da en linje øverst som sier hvilken versjon av template-språket du bruker. Og så er det en valgfri beskrivelse. Det er ikke påkrevd, du kan skippe den linjen. Og så beskriver du hvilke ressurser templaten bruker. Så her har vi kun definert en ressurs som heter MyInstance. Det er en OS Nova server-ressurs. Og propertiesene som er på den ressursen er at du skal bruke SSH-keyen som heter Dag Stenstad. Du skal bruke et image som heter Ubuntu 14.04. Og at flavoren skal være M3 Medium, og det er egentlig alt du trenger for å starte en VM. Skal vi se, og så har jeg laget en litt mer avansert template. Nei, ikke veldig mye mer avansert. Ikke masse autoscaling og sånne ting. Beklager det. Skal vi se. Her er det da en template som har litt parametre du kan sette. Her kan du for eksempel velge hvilken key du skal bruke. Du kan velge hva slags flavor det skal være. Du kan velge forskjellige nett. Hvilken nettmaskinen skal deployes på. Igjen så er det da en Ubuntu-server. Den henter properties fra den fyller ut properties-feltene basert på parameteren du har satt. Og så slenger vi med user-data, som vi brukte tidligere. Som setter opp brukeren min og installerer litt software og patcher maskinen og sånne ting. Og så velger jeg å allokere en public IP til maskinen. Det gjorde jeg manuelt i sted. Hver gang jeg startet maskinen, så tok jeg allokert IP-en manuelt. Men her så gjør templaten det for meg. Og så har den ene output, og det er hva er den private IP-en min. Kan jeg bare kjøre i gang den. Det er ikke en tjeneste vi egentlig har lansert helt enda. Funker vel forhåpentligvis. Skal vi se. Også, når du kjører en template, kan du også da legge med alle parameterne som skal fylles ut templaten når du kjører den. Men her velger jeg heller bare å få det opp her. Da lager jeg en stack som heter NUG. Og så ja, stemmer det. Så er det en ting som ikke er grunn til at vi ikke har kjørt ut helt ennå. Det er fordi du må legge inn passordet ditt.
Det er et sånt trust-system som ikke er helt ferdig enda. Keynote, ja, der er alt riktig. Yes. Så nå spawner den opp plattformen. Sånn fancy GUI, så nå har den allokert litt IP-adresser, porter og sånne ting, og så har den startet serveren, og da var den ferdig, tror jeg. Så har jeg laget ny plattform. Nå er den veldig enkel, da. Altså, det er fire ressurser, det er en server, og så er det vel porten til serveren, floating IP-en til serveren, og en security group den også lager samtidig. Så det er de fire ressursene. Men du kan jo deploye mye mer avanserte stacks, med autoskalering. Du kan starte en template som er en komplett infrastruktur som med klustrede databaseservere og webservere og lastbalanserere og alt dette her. Så du kan lage en kjempe template som egentlig definerer hele infrastrukturen din. Så da ser vi at i oversikten over instanser så har det da kommet opp en NUG-server som er den instansen, og den har fått en public IP automatisk. Og da skal jeg i teorien kunne logge på den, hvis ikke den nå driver og... Jeg satte den opp til å reboot etter at den har patchet opp kernelen, så det er mulig at det plutselig skjer. Den lever. Ja, der tror jeg den akkurat bootet om. Ja, det er bootet om, fordi nå patchet den kernelen. Yes, det er bootet opp nytt. Det er på en måte... Det er sånn man bør bygge plattformen sin, da, føler jeg i hvert fall. Bruk configuration management, bruk heat templates, automatiser alt du kan. Det var vel egentlig det jeg hadde, tror jeg, om dette. Var det en sånn grei intro til hvordan begynne å drifte OpenStack-ting? Og så skulle jeg gå på IRC, fikk jeg beskjed om. Ja, hvis det er noen spørsmål derfra, jeg vet hvis de rimer både i Bergen og Stavanger akkurat nå. Eller så er du oppe for spørsmål og skar. Ja. Hvis man da kunne rekke opp hånden, så gjerne ta over den telefonen, nei, telefon, mikrofon heter det, sånn at de andre som streamer det og som ser på det ettertiden får høre det, så hadde det vært fint. Hallo, hallo. Hei. Jeg var nysgjerrig. Kunne du si noe om hva slags infrastruktur dere kjører på? Hva slags OS dere kjører over det igjen, altså liksom på et hardware-nivå, hvor ligger det der? Hva har du gjort på OS-en vår, som dere ser på noen OS-versjoner? Når det gjelder OpenStack, har dere sett på klassisk OpenStack, eller har dere kjørt det mye av noen av disse... Vi er HP, har en halvferdig versjon, vi er ikke noen annen har en halvferdig versjon. HP Helium og RDO og alt dette her. Red Hat og sånne ting som det, hva har dere gjort der sånn? Og når du først er på OpenStack, noe om deltar dere med utvikling i prosessen, hva synes du om utviklingsprosessen, og noe om hvor mye måtte dere lage selv versus hva dere fikk ferdig. For eksempel sånn som opprette konto og lage bruker og sånne ting som det, som jeg tror er noe de holder på å jobbe med nå, blant annet. Samt noe om, ja, jeg har mange flere spørsmål, men jeg kan ta videre med det. Hva var det første? Hardware. Hardware. Hardware, og så oppover i stacken til liksom kommer til selve OpenStack. Hardware, supermikrosøvere. Det kan være hva som helst, men vi vurderer lenge å prøve å kjøpe for eksempel sånn open compute-servere. Vi har snakket med de som er ODM-er for open compute-prosjektet. Vi har snakket med de som lagde alle serverene til Facebook, for eksempel. Og de var kjempeåpne. Vi kunne godt kjøpe av dem. Men minsteordren var på 1000 servere. Så da kjøpte vi ikke det allikevel.
Så Supermicro er no frills, enkle servere. Funker helt strålende. Grei form factor, fint med disker og noe. Og det bruker vi egentlig til hypervisere og til alt av backend-servere, storage-servere og så lignende. Da har vi en del annet der også, men det er mer sånn labutstyr, gammelt labutstyr som vi bruker til å teste ut ting. Bare gamle Dell C, så er det C5000 eller 7000 eller et eller annet, og Blade Chassis, noen enkle Dell-server og sånt. Vi bruker switcher fra, ja, det er tilfeldigvis fra en firma som heter EdgeCore. Det er switcher basert på Broadcom Trident-chipsettet. Og på switchene så kjører vi et operativsystem som heter Cumulus Linux fra Cumulus Networks. Som er et slags Debian-basert OS for switcher. Så det er egentlig som å logge på en server, bare at man har ekstremt mange nettverksporter, og at alt av routing-tabeller og pakker håndterer seg ASX i stedet for. Så det er liksom grunnlig, det er liksom lag 3. Vi kjører da en såkalt close-arkitektur, så vi kjører kun lag 3 i plattformen. Vi kjører ikke VLAN og sånne ting. Så alt er egentlig bare et stort rutet nett i bakkant. Alle serverne kjører Ubuntu. Vi kjører noen pakker som er noen deler av OpenStack er basert på pakker fra Ubuntu. Akkurat nå så er der Nova, Neutron og kanskje Cinder, jeg husker ikke helt. Vi kjører en litt blanding av 12.04 og 14.04. Litt fordi det er noen server ikke kan boote enda, eller sånt nå. Det er visse dependencies på for eksempel hvilken OpenV-switch-modul vi skal kjøre og sånt nå. Derfor er det en liten mix der. De pakkene som vi kjører fra Ubuntu, det er vel Icehouse. Resten av API-ene og backend-servicene er Juno eller nyere. Fra Git. Vi da for eksempel følger Juno Stable på GitHub. På visse ting så har vi også cherrypicket akkurat visse versjoner. På andre tingen har vi også da egne brancher hvor vi har gjort noen små modifikasjoner, kanskje hotpatchet inn, litt bugfixer som ikke er backportet enda og sånne ting. Så det er ganske mange ting som går gærent da, for det er veldig, veldig, veldig mange bevegelige deler i plattformen. Og du er på en måte ikke garantert at de forskjellige versjonene skal kunne snakke sammen. De begynner å bli mye flinkere til det nå, så nå vi hadde en sømløs oppgradering fra Havana til Icehouse. Nesten sømløs. Sømløs nok. Ingen VM-er måtte restartes. Kanskje litt blipp på nettverket så vidt. Et par sekunders blipp på nettverket. Men ellers så har det egentlig fungert ganske greit. Vi bruker Ceph som backend for storage. Så vi kjører lokale SSD-er og sånt på alle hypervisorene, så du kan enten kjøre lokal storage eller du kan kjøre sentralisert storage med Ceph. Og det er Supermicro-servere med, nå er det primært SATA og SSD-disker. Vi kjører noe som heter MidoNet fra firma som heter Midocura. Det er det som tar seg av alt som heter nettverk. Det er software-defined networking. Så vi kjører da et rent lag 3-nettverk i hele backendet vårt. Men kundene kan jo opprette ruter og nettverk og gjøre akkurat som de vil. Og alt håndteres av Midocura Midonet, som er en ren software-basert software-defined networking-løsning, som har
masse Zookeeper og Cassandra-clustere fra Config og State og en distribuert... Du kjører agenter på alle serverene dine som har all informasjon om topologien i nettverket ditt, som setter opp alt av control plane i switchen din og sånt. De gikk open source rett før jul, da vi jobbet med dem i ett år allerede. Vi er vel den eneste sånn semi-kjente public clouden som kjører den, tror jeg. De har jo kunder sånn som NTT og sånt nå. Så det er et firma som er en liten startup, så de har bare kontorer i Japan og Tyskland og San Francisco og Barcelona. Det er bare sånn 100 mennesker. Det er litt annerledes enn hvordan det er i Norge. Vi er liksom tre. alt styres av SaltStack, og vi deployer all fysisk hardware med Razer, som nå er vel under Puppet Labs, tror jeg. Tror det er Puppet Labs Razer. Før var det en del av EMC, når vi begynte å bruke det. Som er da egentlig system for å håndtere PXC-booting av serveren og sånn initial deployment og tildele litt roller og sånt da. Så at vi kan slenge inn et server, nytt serverblade, og så blir det OS installert, og den får så å si alt av config ferdig og rideset og basert på hardwaren. Har vi gått gjennom det meste da? Ja. Spørsmål fra Erik. Har du noen erfaringer med å kjøre OpenStack-komponentene i seg selv i VM, a la QEMU pluss KVM, eller bør alt kjøres direkte på hardware? API-tjenestene? Det er ikke jeg som stiller spørsmålet, så jeg kan ikke utfylle... Altså, vi kjører API-tjenestene. Alt kjører som VM-er. Nå. Vi har bare masse VM-er som vi kan kille. Så la oss si at for eksempel for Cinder Volume API pluss et par andre Cinder API-er, så kjører vi tre VM-er, og så kjører vi to lastbalanserere som snakker BGP til backendet for å annonsere API-et. Har OpenStack støtte for å sette opp lastbalanserere eller lignende? Ja, ish. Det er, jeg vet ikke om det er ferdig i Vanilla OpenStack. Det er Load Balancing as a Service API-er, som er vel en extension til Neutron, eller en service til Neutron. Og det tror jeg fungerer med enkel, den spåner egentlig private HA-proxy-instanser i network namespaces. Men den blir vår plattform, så har vi ikke det enda. Jeg har det forhåpentligvis om en uke cirka, for da får vi oppgradert til en ny versjon av Midonet. Så standard OpenStack, der har du lastbalanserere med HA-proxy. Jeg vet ikke hvor bra de skalerer sånt nå, for det er ikke så interessant for oss egentlig. Men i Midonet så extender Midonet OpenStack, bruker de standard, de samme API-en og sånt nå, når den extender, slik at all layer 4 lastbalansering skjer i SDN-nettet. Det er et litt komplisert svar egentlig. Da blir det plutselig et foredrag om Midonet og hvordan det fungerer. Jeg tror vi hopper over det. Ja, kanskje er det svaret. Et spørsmål om Midonet. Ja. Får dere IPv6 med den nye versjonen av Midonet? Hva sa du? Får dere IPv6 med den nye versjonen av Midonet? Det er på roadmapet til 2.0-releasen. Vi skal oppgradere til 1.8. 2.0 skal komme sånn any second, men jeg har hørt det mange ganger. Det skal visst fungere internt foreløpig.
De har bare ikke, de har ikke sett for, det er ikke full feature parity med V4 enda. Så det er derfor de venter litt med å gi det ut. Så det er ganske sårt for oss da, fordi vi er jo da en ny aktør, så vi har jo ikke så masse IPv4 space. Så vi skulle veldig gjerne ønsket at vi hadde V6-støtte. Og vi har mast om det siden vi begynte å snakke sammen. Så de er veldig klare over det. Og de har jo da veldig mange utviklere sitter også i Japan, og der er det jo veldig utbredt V6-støtte. Og de har store telkor som kunder som igjen også vil bruke V6. Det var et spørsmål om hardware. Hvor mye ekstra hardware, altså hvor mange servere har du til API-tjenester, til Midonet Gateway, til sånne type ting som ikke er compute-noder? Hvis du skulle sette et tall på hvor mye hardware du trenger for å realisere en OpenStack-løsning? Ikke så veldig mye. Altså, hva skal du bruke den til? Skal du bare ha på en OpenStack-løsning hjemme, eller skal du ha det på en liten bedrift, eller skal du kjøre en public cloud? Ja, nei, for min del så er det mest relevant med en private cloud, som er det jeg jobber med. Med en private cloud i enterprise-sammenheng. I enterprise-sammenheng. Hvis det skal brukes til produksjon og ikke bare test, så bør du jo ha det redundant i det minste, da. Så du får det jo helt fint opp med to servere. Da får du jo en redundant API-løsning. Så det fungerer fint. Kommer det an på hvordan du designer det, og hvordan du løser. Altså, API-servicen er jo én ting, men de skal jo igjen da, for eksempel snakke med en database igjen. Så databasen må du også da clustere opp. Så hvordan skal du da clustere opp MySQL hvis du bruker det, for eksempel? Hvordan skal du clustere opp MongoDB-installasjonen din? Hvordan skal du gjøre det med Cassandra? Hvordan skal du gjøre det med Zookeeper? For det er jo ekstremt mye teknologi. Jeg kjører PostgreSQL der også. Jeg kjører egentlig nesten alt. Ikke alt, jeg kjører ikke MSSQL og Oracle og DB2. Men neste annet. Redis for NoSQL og ja. Angående spørsmålet, hva er det minste cluster du må ha for å få opp et støttet cluster fra Canonical? Så krever de 5 maskiner, hvor minst 2 har, hvor flere av de har en del disker, og minst 2 av de har 256 interface, for liksom å få opp et, det de mener er minste cluster, hvor de sier at det er en form for redundant. Da. Men du kan tune det hvis du ikke bruker ut av boksen ting fra dem. Det er bare notert på det. Da kommer det default, ellers må du tune det på porter og sånne ting sånn det, for å få det riktig. For da krangler du litt om portet på noen av tjenestene. Ok, ja. Jeg kjører jo alt via lastbalanser, og jeg håndterer jo alt det der, og så configuration management styrer jo egentlig alt. Men alt er basert på pakker fra Canonical, som det begynte med pakker fra Canonical, så har det på en måte blitt til at du automatiserer Git deployments og alt mulig rart, for du skal fikse ting. Så du kan få det opp, altså du kan få det opp på laptopen din. Det går helt fint. Bare du nok gram. Kunne du bare sagt litt om hvor mye krefter dere bruker på å følge OpenStack? Plukke patcher og finne ut hva dere trenger å gjøre selv kontra hva dere kan bruke fra default? Det er en del. Men det kunne vært mer. Altså, vi skulle ønske at vi hadde mer tid til å faktisk kunne aktivt bidra til prosjektet. I og med at vi faktisk er i drift, så er mestparten er jo da det å finne bugs og rapportere dem. Og eventuelt prøve å diskutere med utviklerne på IRC eller noe. Altså, jeg tror ikke vi har en eneste upstream patch. Hvertfall ikke som har gått inn. Vi kunne sikkert ha hatt mange, men det har bare ikke vært tid siden vi er så få.
Og det går litt i bølger da. Det er jo når du da skal gjøre en endring fordi du trenger noe ny funksjonalitet, eller en kunde har rapportert en bug i et API eller et eller annet så gærent, det er jo da du må begynne å trekke. Det er da du må begynne å sjekke den uendelige review OpenStack org-listen. Så helst skulle vi hatt 10 mann som satt og bare fulgte med på OpenStack og skrev kode, men det har vi ikke. Det her høres ut som et Zetto.io-spørsmål. Ja. Hvor mye bondbredde har dere internt og eksternt? Mellom noder for eksempel og Norge og Europa? Det er bare masse TIG-linker. Det er jo rent lag 3-nett, så alt snakker TIG. Og ut? Ut nå, per akkurat nå, så er det bare 2 gig. Men det er fordi vi venter på en serverleveranse med flere 10 gig-porter til gateway-serverene våre. Så da blir det 20 gig. Det er ikke så veldig mye, men det har ikke vært et problem enda. Vi ser. Ja, godt. Et spørsmål jeg hadde først. Enkelte firmaer har vært litt stolte av at de befinner seg i Norge, sett i lys av Snowden-avsløringer og det at man føler seg litt lenger unna NSA enn mange konkurrenter. Dere konkurrerer jo mot Amazon og ganske store aktører sånn sett. Har dere merket noe i den sammenheng? Snowden-effekten, mener du? Ja. Vi jublet jo ganske høyt når det skjedde, da. For da hadde vi jo jobbet en stund med prosjektet. Så vi synes det var kjempestas. Hvor mange som faktisk bryr seg om det, vet jeg ikke helt. Altså, det er en snakke så... Kanskje overlever litt å si at folk flest bryr seg om det, men... altså, jeg bruker fortsatt Google Slides, ikke sant? Så... Dropbox, ja. Jeg tror det er et OnCloud-ikon der et eller annet sted også. Ja, det er ikke så veldig mange som bryr seg om NSA som man kanskje skulle håpet. Det er det ikke. Det er noen. Det er noen som også har sagt at det er litt viktig, men... det større firmaer mest bryr seg om, er at de synes at det er veldig komplisert å finne ut av om det er lov til å ta med data ut av Norge. Fordi det for eksempel inneholder personopplysninger, eller medisinsk data. De har prøvd lenge, de har vært hos stort forsikringsbankfirma. Og de sa at de hadde hatt masse advokater som hadde sittet og jobbet med det i flere måneder, og de hadde ikke et svar. De bare ga opp, så de syntes det var mye lettere om vi bare kunne kjøpe tjenester fra oss i stedet. For da var det i Norge, da slapp de å tenke mer på det. Men det er jo selvfølgelig tungt å... Det er jo liksom et lite knippe store amerikanske aktører som leverer sine tjenester. Det er liksom de som alle bruker. Så vi må jo konkurrere på pris, og vi kan ikke konkurrere med Amazon på tjenester enda. Langt, fordi de har jo bygget så enormt mange software service og platform as a service tjenester. Men sagt men sikkert så kom vi nærmere og nærmere. Er det forresten noen som kjører OpenStack her? Har testet det ut noe særlig? 1, 2. Jeg var nysgjerrig på hvordan dere har blitt veldig populært. Og noe av det man prøver å få inn er jo Docker-støtte i selve OpenStack. Mm. Og nå har du vist et eksempel her hvor du tar på en måte OpenStack i bunnen, og så antar du at du kjører KVM over der igjen, og så ruller du ut CoreOS oppå det igjen, og så får du ut Docker-imaget inn det igjen. Så hvordan er det egentlig? Er det KVM, eller hva bruker dere KVM? Hypervisor? Ja, hvilken hypervisor bruker dere? Det er KVM, ja. Og har dere sett noe på å kunne kjøre Docker
rett direkte i OpenStack, og tør dere gjøre det? Det var jo noe støtte, de hadde begynt på støtte for Docker i OpenStack Kavanna, og så ble det jo fjernet igjen, og nå utvikles det utenfor treet, og kanskje så kommer tilbake igjen, jeg vet ikke helt. Om vi tør å kjøre det, det vet jeg ikke, for jeg har ikke sett på koden enda. Jeg vet ikke om det er tenkt multitenant, og om den bruker Neutron for å plugge inn instansen og sånne ting. Det vet jeg ikke helt. Hvis det ser veldig fint ut og smart ut, så er det ikke noen stor forskjell på det å kjøre det på kjøre VM, liksom. Litt. Kanskje er svaret. Jeg kan også gå litt høyere opp i stekken og stille et spørsmål om firmaiz.io. Du sier dere er nødt til å konkurrere på pris, og det blir jo veldig vanskelig med de store aktørene. Kanskje det er noen forsikringsselskaper som på grunn av usikkerhet velger å gå for dere, men etter hvert som usikkerhetene blir borte, så ser de at vi sparer kanskje 20-30-40% per år ved å flytte til en større aktør. Så hva... Gjør du det? Ja, nå tenker jeg bare høyt da. Jeg vet ikke hva blir forskjellene. Men hva er den tenkte rollen til ZIO? Skal dere være en infrastrukturleverandør? Eller mer tjenesteleverandør som vil tilby noe mer utover den rene OpenStack-plattformen i Norge? Vi ser jo... Det er jo interessant da, for å se, ok, et nytt firma etablerer seg, det er 2014, ja, Snowden-effekten, man kan diskutere hvor fristende det er for noen å lagre sine data her, eller for andre nordmenn da. Så, og du må jo tross alt få butikken til å gå rundt, kanskje vokse litt, eller så kan det være et sånt nisjefirma, som dere er 3, 4, 5 stykker, og så får dere en grei lønn og susse det går. Det blir som Tarsnep og han Colin Percival. Han er et system, en tjeneste som gir han penger, og han kan gjøre det han liker. Mm. Og da kan også du gjøre det du liker, som er konfigurere disse oppskriftene. Og vel, det vi skal gjøre er jo da å levere forløpig plain OpenStack. Plain Infrastructure as a Service. Og så skal vi bevege oss på Platform as a Service etter hvert, men da kun tilby standardiserte produkter. For det er jo litt av greia med OpenStack, er jo at denne type tjenester er industrialisert. Det er standard, det skal være standard. Det skal være som å kjøpe strøm. Bare at du kjøper tilfeldigvis litt fancy strøm. Så det er som å være en strømleverandør egentlig. I hvert fall det kommer til å bli på sikt. Nå er det litt sånn cowboy-verden forløpig, men det er liksom Hafslund 2. Og det skal ikke være så mye mer enn det. Kanskje vi gjør andre ting etter hvert og lager unik software som vi deployer oppå Zeta, for eksempel. Oppå den plattformen. Men i så fall er det ikke under det navnet. Og i og med at alt er automatisert, så skal det være mulig å produsere dette her til i hvert fall samme pris som Amazon og Microsoft og de andre. Forløpig så ligger vi vel også rundt det prismessig, hvis jeg ikke husker helt feil. Ja, hvorfor skal en kunde velge dere i dag fremfor Amazon, som da har et forferdelig supportapparat og muskler? Hvorfor kjøper du... Hvorfor bruker ikke alle Hafslund, for eksempel?
Den store fordelen er at det er et norsk firma, og det er folk du kan ringe til. Ja, så de får rett og slett mer støtte, de får support og mindre latency. Ja, basically. Men også er det norsk eid forhold til hvem som faktisk kan hente ut dataene dine. Ref Microsoft-saken i Irland nylig. Og så er Amazon litt dumt å sammenligne med. Sammenligne det heller med Rackspace eller HP Cloud. Fordi Amazon er en proprietær plattform. Det er ingen andre som kan kjøre Amazon enn Amazon. Du kan ikke si at jeg er litt misfornøyd med Amazon. Jeg vil bare peke til en annen identity-tjeneste. Som tilhører en annen leverandør. Det kan du ikke gjøre. Fordi Amazon har... Det er kun de som kan starte opp Amazon. Hvis du er misfornøyd med oss som leverandør, så kan du bare bytte. Du kan bytte en helt annen leverandør, eller du kan insource hele plattformen din og starte opp OpenStack med de samme API-ene lokalt. Og det går helt greit? Ja. Bare sånn flyttingen? Ja. Download alle volymen din og imagen din. Og hvis du har automatisert hele deploymenten din, så spiller det ingen rolle. Noen av fordelene kan også være å ha med latens å gjøre, i forhold til at du har servere her med høyere bombeder til norske kunder i utlandet. Så har du noen tall på hvor viktig det er? Og det andre er, har du noen tall på, eller noen informeringer om i hvor stor grad dere har norske kunder versus utenlandske kunder, altså Norden eller andre steder? Vi har nesten bare norske kunder. Men det har jo noe å gjøre med at vi primært kun har snakket med norske kunder. Google-adden vi kjørte en periode, de har kun vært mot norske kunder. Nesten all press har vært mot norske kunder. Nå gikk det vel noe, case story fra Midokura ut om oss i går. Så da så jeg at det plutselig har kommet en del amerikanske folk som hadde registrert seg. Jeg tror minst en av dem er noen spammere, jeg er litt usikker. Han har startet veldig mange servere som så veldig mystiske ut. Han har startet 20 Windows 2012-maskiner. Sikkert spy ut spam. Latency. Det er viktig for en del kunder. Det er kanskje derfor noen av dem er hos oss. Litt vanskelig å si. Alle har jo litt forskjellige grunner, tror jeg, til hvorfor de er hos oss. Mye fordi de liker å ha noen de faktisk kan ringe til. Du kan være en liten kunde hos oss og likevel få attention. Det får du ikke hos Amazon. Du kanskje betaler for det sånn, og får sånn delvis attention. Jeg har ikke vært guldkunde hos Amazon, jeg vet ikke helt hvordan det er. Er det noen som har noen erfaring med det? Er det aldri gått i stykker noe? Og et mer sånn privat personlig spørsmål. Jeg har prøvd OpenStack fra en leverandør, fransk, Round Above, eies av OVH, en stor hosting, en av de største hostingaktørene i verden. Og da de har en OpenStack, og det er mulig å laste opp egne eller ISO-bilder for å bygge egne images. Så prøvde jeg å kjøre OpenBSD på OpenStack. Nå vet jeg ikke hva Round Above bruker. Jeg tror de bruker KVM som hypervisor. Men det var en sånn en viss ustabilitet. Plutselig krasjer ting uten at det egentlig er noe grunn for det. Er det Linux og Windows som er de støttede plattformene offisielt, mens de mer sære varianter er ja, du kan kjøre det, kanskje det går? Altså det er jo... Det er jo Windows og Linux som er, og de imagene som vi har laget, som er de støttede. Ja. Altså, men det betyr jo ikke at vi stikker kjepper i hjulene for at ikke FreeBSD og OpenBSD skal fungere. Men det kan jo være inkompatibilitet mellom forskjellige versjoner, og vi har ikke testet det. Mm. Jeg har for eksempel prøvd å deploye noen FreeBSD 9.2-maskiner, og de fungerer ikke nå. De fungerte for et halvt år siden. Mm. Så
det er ting som kan skje. Så da må vi prøve å fikse det. Da må jo få, man rapportere det inn og si at hei, jeg prøver å gjøre noe som dere ikke har tenkt på, og så funket det ikke. Så må vi prøve å fikse det. Ja, det kan jo være at i OpenBSDs tilfelle så kan det være at driver eller andre ting som må fikses der, og ikke nødvendigvis på deres plattform. Ja, bare å... Men det fungerer helt fint i VMware, mens Box 1 så fungerer ikke SMP. Det blir veldig sånn hypervisor spesifikt i så fall da. Ja, kanskje. Send som hypervisor er jo en parabitalisering, og der krever det jo... Nei, men nei. Det er HVM. HVM. Ja, okay, ja. HVM, ja. HVM. Full virtualisering. Ok. Har dere gjort noe med i forhold til block storage, så bruker dere Ceph, sier du. Hva slags filesystem bruker dere under? Har dere tunet noe særlig på størrelsene? Hva slags latens ser dere på det når dere begynner å få store volum? Og hvordan gjør dere, ja. Ikke gjort veldig mye optimalisering der enda. Det har ikke vært et kjempeproblem forløpig. Det kommer nok sikkert til å bli et problem etter hvert. Så da må vi... Vi må nesten ta det litt sånn når det kommer. Det tenker jeg spesielt noen leverandører lager jo litt sånn kompatible API-er, hvor de typisk vil selge et stort SAN, hvor du får et eller annet API som du kan koble, koble inn i OpenStack for å få lavere latens. I stedet for å bruke Ceph, så bruker du noe annet fra en leverandør som går på et eller annet SAN. Ja, proprietære SAN-løsninger ja, som du kan plugge inn. Liksom, de er jo ikke nødvendigvis noe bedre de. Nei, men de bruker samme API. Så er det skjønner på en måte om andre er fornøyd med Ceph, om de måtte vurdere andre alternativ, litt sånn som Midonet. Dere har vel gjort det fordi dere manglet noe i OpenStack, ikke sant? Ja, om det måtte vært et godt samme runde med da Ceph. Eller hvis man antar dere holder på å lansere noe object storage, så antar det er Swift dere ser på. Mm. Om du har noen erfaring med det, eller tanker rundt det? Vi har satt opp Swift før, det er ikke noen spesielle erfaringer med det. Eneste grunn til at vi ikke bruker Ceph for å tilby object storage, er jo at den gate object storage, eller altså Rados gateway-modulen til Ceph, henger litt bakpå i forhold til funksjonalitets-parity i forhold til Swift og S3, basically. Så det er derfor vi går for Swift, fordi Swift er, det har liksom kun det som target, det å være et object storage som er tilgjengelig via HTTP API. Mens Ceph er ikke helt det. Det er et object storage som... Ja. Men nei, vi har aldri tenkt på å bruke kommersielle SAN. Jeg har brukt alt for mye kommersielle SAN i livet mitt. Jeg vil aldri kjøre det igjen. Jeg har hatt alt for mange SAN som har brent opp, som du ikke kan fikse. Ja. Vil jeg spørre om Midonet. Hvilke løsninger ble vurdert før dere landet på Midonet? Og er det noen gang, er det aktuelt i fremtiden å kanskje gå for plain OpenStack hvis nettverksbiten blir bra nok? Grunnen til at vi valgte Midonet var fordi vi da ikke var avhengig av en hardware-leverandør. Fordi de fleste kommersialiserte løsningene for software-defined networking er da enten fra Juniper eller Cisco eller en annen aktør, hvor de binder hardware veldig tett opp mot software-defined networking. Du må bruke deres hardware for å gjøre det. Midonet er en ren software-løsning som er et overlay-nettverk oppå layer 3-nettverket ditt. Og i og med at jeg også visste at de hadde en plan om å gå open source, så synes jeg det var et ganske enkelt valg. Vi ville ikke ha en sånn avansert løsning som for eksempel må snakke med switchene og konfigurere ting på switchene for å sette opp flows og sånt noe. For det gjør vi ikke her, fordi alt er i et overlay. Så
det Midonet prøver å gjøre da, med å open source løsningen sin, at de prøver jo å bli SEF for OpenStack, altså Neutrons svar på SEF. For SEF har jo på en måte blitt sånn de facto standard når det gjelder volume storage nå. Så de prøver seg på det samme. Så de har også de har to editions da. En full open source edition, og så en Midonet Enterprise. Jeg skulle ønske det het noe annet, for det er faktisk det jeg kjører. Ja, oppfølgingsspørsmål på det. Dere har jo da åpenbart Enterprise-utgaven, og hvor mye har den supporten vært sånn, erfaringsmessig? Sånn, hvor mye har dere brukt den i forhold til om det bare skulle hatt open source-utgaven? For å si det sånn, all den supporten vi har brukt der, det jeg har betalt for en brøkdel av all supporten jeg har brukt. Fordi vi har ikke betalt så mye for lisensene. Det er en del, ganske mye da, for en startup å betale for softwaren. Men supporten har vært ekstremt viktig. Mye fordi at dette er veldig nytt. Det er, du treffer bugs, du mangler migration paths når du skal gå i, mellom versjoner. Det har vært masse feil underveis, altså det året vi brukte på å sette opp OpenStack. Altså mye av tiden gikk også selvfølgelig på Midonet og jobbe med utviklerne, jobbe med supportteamet, pushe frem features. Jeg vil si at 50% av problemene våre har vært nettverk. Og altså Neutron, sånn plain old OpenStack, sånn som det er nå, nettverksløsningen som er der i bunn nå, kan vi nok ikke bruke enda. Jeg tror ikke det skalerer bra nok. Men kanskje Midonet blir en del av OpenStack. Altså, det er jo forløpig bare extensions til Neutron. Det er noe helt annet. Jeg har en sett av VM, og det funker bra. Men den er litt overkill egentlig for en bittelille app som jeg kjører der. Har dere vurdert å lansere noe mindre? Hva slags VM kjører du? Computer? Nei, det minste, men det er fortsatt. Altså det var på en sånn DigitalOcean 1 gigabits sak. Ja, men vi har jo 1 gig VM-er nå også. Har du det? Ah, ja, ok. Ja. Ja, okay. Da har jeg laget den i høst, så kanskje. Nei, det kom sikkert etterpå. Ah, ja, ok. De koster 11 øre timen, tror jeg. Ok, er det produksjons... Det har vært siden før jul. Ja, og det er liksom... Jeg kan, det er en kunde som betaler for det, så det er liksom... Du må gjerne la den være på det samme. Okay. Det er greit, så du får en server stående for sånn ca. 80 kroner om åpnet. Ja, men da virker det som alle er fornøyde. Ja. En stor applaus. Takk for at du kom. Takk. Helt klart det mest spennende med hvordan vi har gjort det. Ok, ja. Er det folk synes var interessant? Ja. Ja. Hvis det er noen som vil teste det, så er det selvfølgelig bare å signe opp, og så kan du sikkert få noe gratis credits av meg eller noe. Ja, det var noen som spurte etter det på IRC. Ja, det kom på. Eller så... Bare send en e-post til dag@zet.io. Så kan du få en 100-lapp eller noe. Jeg har ikke råd til å hoppe om sånn ett års gratis og sånt. Ja, du kommer langt med det. Jeg søver i måned da, pluss. Da har jeg tenkt litt sånn sosial samvær på den siden av gaten. Så takker vi til alle som har fulgt med på streamen. Skal jeg bare koble ut? Det kan du gjøre.